Jeg heter Sara og jobber i Forbrukertilsynet. Du vet hvordan du skal opptre på en ansvarlig måte mot andre. Men hvordan gjør din virksomhet det? Når virksomheten din skal begynne arbeidet med åpenhetsloven, så bør dere først starte med noen overordnede mål. Det kan for eksempel være at vi skal fremme respekt for menneskerettigheter. Men slike løfter må følges opp med konkrete handlinger som dere forplikter dere til å utføre. Første steg, ta frem et ark og skriv det ned. For eksempel, hvordan dere skal finne ut av de negative konsekvensene av virksomheten din. Eller hvilke forventninger dere har til leverandører. Og konkret, hva dere skal gjøre for å fremme respekt for menneskerettigheter og anstendige arbeidsforhold. Det dere har skrevet ned, kan dere kalle retningslinjer for ansvarlighet. Andre steg. Ledelsen hos dere må godkjenne retningslinjene. Og det er de som har ansvaret for oppfølging. Men alle må vite hva sin rolle er, og kjenne til retningslinjene. Tredje steg. Dokumentet må leve, og bli en del av ordinær forretningsdrift. Når alle i virksomheten får kunnskap og eierskap til retningslinjene, blir arbeidet lettere og veien kortere til å gjøre en forskjell. Følg med her for flere videoer og lenker til hvordan du skal jobbe med åpenhetsloven.